skal klare bedre enn 15. plassen i går. Ja. Og vet du hva? Hvis noen andre kommer foran, så vi skyter de bedøvelsesmålstrekken. Er du fornøyd med kostymet ditt? Selv så bør jeg stille kommuner. Ja. Har du fått Nesquik-osering? Utrolig hva du har fått ut av denne turen. 2 gratis på Nesquik. Ja. Damene først. Skal du ha den av? Jeg filmer, men jeg er så nær. Sånn, nå så du vakker. Ikke noe veldig god bygg. Vous avez fini au sprint. Si le mec c'est dans le cap, ça va toute la Er du fornøyd? Ja. Da lar jeg være på bussen. Ja vel, er du fornøyd med dagens seier? Ja, det er fint. Han ligger foran på felt, for en andre mann, en sykkellengde 120 meter av 200. Har du lyst til å gjøre det igjen i morgen? Ja. Men da ses vi i natt.